bare det og vite at du har gått bare på hjertet hennes. Takk for at hun har tatt en beslutning om å følge deg, og jeg ber deg så du skal bli sinne rike I tiden fremover. Takk for henne I ditt navn. Amen. Denise, tror du på Jesus? Ja. Da, på Jesu Kristi befaling, din egen tro og bekjennelse, og I disse vitners nærvær, så døper vi deg til Faderen, Sønnen, Skånen, Helligåndens navn, begravet med Kristus. Skal vi gi en